bygd ut flyplassen. Og uansett hvem det er av din kvinne, så er det fordi at hun har omkommet sitt barn. Det var jo de fleste dødsstraffer var det også det da. Så jeg har med for øvrig det siste jeg ønsker å fortelle dere. Det var denne parallellen som det jeg sa i sted, at det er de minst sterke gruppene som straffene varer lengst for, fordi selvfølgelig de kan gjøre minst resten av å si at de ikke må bli straffet, og har minst sjanse å bli assosiert med de som en av dem, av de som håndhører straffen. Men det var da dette her med at vi ikke hamna i kristen jord som halsavgjøres. Vi vet tilfellet på 1800-tallet. Hvor det da som